Hei, og hjertelig velkommen til Naturfag Rocker med PK. Vet du hva? Jeg har tatt med en liten godbit til dere. Kanskje noen av dere husker denne her? Da-da-da! Det var fonografgeneratoren! Ulike ladninger tiltrekker hverandre. Like ladninger frastøter hverandre. Det er rett og slett... Au! Jeg kom på en ting jeg glemte å gjøre. Et ganske sånn farlig forsøk faktisk, fordi at statisk elektrisitet og disse små lydene inneholder jo en del varme. Og er det varme nok til å sette fyr på ting? Det er det jeg skal teste nå. Se der! Wow! Oi, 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 oi! Nei! Se der! Wow! Den... Naturfag! Jeg vet ikke hvordan det er med deg, men altså, dette her synes jeg var rimelig heftig. Ikke prøv på noe av dette her hjemme. Det er kanskje ikke så mange som har en sånn hjemme, men hvis du har en, så ikke gjør det hjemme. Heldigvis så brenner det sånn med litt lavere temperatur enn vanlig type bensiner. Så derfor er det mulig faktisk å sette fingeren sin litt rann i fyr. Kanskje er det mulig å lage en slags konfettikanon av denne her også? Det må jeg teste. Rocky. All right.